Ouais. Yeah. Drept dem. Tusen kroner hvis du klatsjer. Tusen kroner. Eller du får PC-en min. Jeg synes det. Åh! Min nå. Skal vi gå, eller skal vi rushe? Det går B. Øystein blå. Ok, herlig. Egentlig, når de er SMP'er, så kan de også kjøre.
Sjukt. Er det ikke også, eller? Hvor da? Bela? Ok. Ok. Jeg går der, Squeaky. Det er secret. Kommer til å være secret! Simmen, det er to bak deg. Jeg har tatt. Deilig, Simon. Armor? Armor? Bak! Jeg går til mid og sjekker mid. Ok. Ok, ok. Jeg holder da. Jeg kommer fra... Kom, han er clearet.
Du må plante for meg. Plante for meg. Ikke plante opp hjørnet. Han har plantet default. Han har plantet default. Altså, du må plante for noe. Du må bare, når du har cleared set. Du kan ikke plante default. Det er overlevet. Simen kan ikke gjøre en dritt. Deilig, Simen. Bra, ba. Plasja. Bak! Det kommer en fra Vers bak dere.
mocked up her. Skal vi rotere eller? Nei, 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 nei. Nei, fordi jeg har brukt utility her. Eller bak, ja. Jeg smoker forklift. En bak, en bak. Med auto. En highway. Faen, en bak. Jeg er helt enig, helt enig. Kan jeg, ok, jeg holder B main. Kan vi spille litt takt eller noe? Jeg holder på pushen til B main, ok? Ok, det går da. Med A og K, jeg holder på pushen. Og så chiller vi litt, og så venter vi til vi får pick og så går. Ja. Jeg sier ok. Simon, ah, på toppen her. Nice guys, nice, nice. Okay, nå går vi der, nå går vi der. Simon fikk pick. Let's go, let's go. Jeg picker her. Klart. Kan du sjekke her? Det er klart. Og en bort med kar! En kar! Åh, sorry! Hit deg ikke da! Ja, jeg har flashet, så var det målet til å få meg. Ej, faen. Hvem som hoster? Det serveren. Serveren. Jeg har så bra ping. Å, faen. Du er i toppen der. Simon, det er en der, Simon, det er en der. Åja, faen. Nei, sorry for det der, ass. Ok, skal du sende mad skills, Simmons? Er du klar? Ja. Er du klar? Ok, men jeg kommer til å bli bannet, for jeg kommer til å ta alle sammen. One tap. Pu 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 pu. Send oss, send oss, send oss, send oss, send oss.
Å faen! Det der var... Faen, vi gikk inn i et slakteri, vi! Nei. Ok, ok. Skal vi gå B, eller? Ok, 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 ok. Kom på seg, Sindre! Kom på seg, headshot. Nei, headshot, headshot! Det er bruk av pistol som fuck dick. Molly og checkers. Jeg smaker heaven. Fast, ikke fast, smaker nødfeil, va? Jeg er ut, vent. Fy faen, jeg er ut. Jeg bommer, herregud, sorry. Herregud, de går med pistol, vet du. Oi faen, er ny... Oi ja, ok, lagbytte, ok. Live! Abort to stop countdown. Jeg går. Wow, jeg greide ikke det oppe. All headshot. Ok, simdollar der på det, holder jeg nede da. Han kommer nede! Du, Simon, hei, bytt! Er det noe som skal i Eagle? Å, kom en secret! Vent.
Ska vi köra den till? Ja, GG. Kanske vi spelar lite TMM sen den för nästa match och så. Ja. Ja, men kan du säga att vi spelar TMM sen? Alltså matchmaking. Vi spelar lite matchmaking. Det är jävla bra. Blir det lite sammanslått? Eller sammansvidd? Eller sveid? Eller vad man säger? Ja. Sveisa! Det är ordet jag letar efter. Sånn ser man det her nede, vet du. Helt enig. Ja, jeg ble spise. Maten har stått lenge ned, da. Det sto når første kamp startet, altså. Vi snakkes på Øystein. Ha det. Øystein? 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 Ja? Skal du spille etterpå? Ok, da går du vekk. Hei, Simon. Ha det. Ja, vi snakker også. Ha det. Yo. Du spiller nå, er det plass til meg? Det passer jeg. For at Uplay, det er helt liksom, ikke krasjet, men det er så mange gru. Ja, folkens, da ble jeg gående og så spise, så da sier jeg takk for at dere så på. Takk for meg. Det var hyggelig. Det gikk ikke helt som jeg planla, eller som jeg hoppet på, men ellers ok. Greit. Ha det, folkens. Så prates vi senere. Ha det.